Kjære dirigenter, kjære landsmøte og kjære Jonas. Mitt navn da Emil, og 12. september så håper jeg fortsatt at Trondheim har en rødgrønn by som ledet av et sterkt Arbeiderparti, og hvor jeg ordfører. Vi et bra lag, vi har laget mye bra politikk, og vi står på skuldrene til flinke folk som har gjort en god jobb i mange, mange år. Men skal vi fortsatt lykkes, så må vi skape en god eldreomsorg også i fortsettelsen. I løpet av 20 år så har vi bygd 10 sykehjem, og et nytt er nå på vei opp. Men hele Europa blir eldre. Og frem til 2040 så blir vi over dobbelt så mange over 80 år, og flere trenger hjelp og støtte. Og kjære Ingvild, vi skal legge til rette for at flere eldre kan bo trygt hjem lenger, at folk får aktive og meningsfulle liv i alderdommen, der de kan treffe venner, trene, spise sunt og ha det gøy. Men vi må også bygge flere sykehjem og omsorgsboliger, og da må Husbankens investeringstilskudd økes snarest, så de byggeklare prosjektene våre kan komme opp og ikke settes på vent. De neste 4 årene så skal Høyre i Trondheim spare inn 285 millioner gjennom konkurranseutsetting av blant annet helsetjenestene. Men folkens, helsebudsjettene, de består av folk, og det er folk som effektiviseres bort. Og det er ikke færre folk vi trenger når oppgavene øker. I tillegg så ønsker man å kommersialisere deler av driften, og private drivere ønsker utbytte. Dette er ikke nye ideer. Dette er ikke nye løsninger. Det har vært prøvd før, og vi vet at det går ut over bemanningen, det går ut over lønna, og det går ut over pensjonen. Når Høyre kutter i skatteinntektene også, så blir det enda færre folk når nå oppgaven blir større. Kjære dere, utfordringen fremover, det er å få tak i nok folk. Flere må ta del i arbeidsfellesskapet. Folk må få en lønn å leve av, og for kommunens ansatte så skal hele faste stillingen være hovedregelen. Folk må på jobb. Folk er på jobb halvparten av sin våkne tid, og da må det være bra å være der. Og skal vi lykkes, så trenger vi et sterkt Arbeiderparti, for vi får til mer sammen enn hver for oss, og det gjelder også etter 11. september. Kjære landsmøte, vi er klar for valgkamp.